Velkommen. Vi skal i denne filmen se på hvordan vi kan finne topp, bunnpunkt og vendepunkt til en trigonometrisk funksjon. Funksjonen vi skal se på, den ser ut som følger. F av x er lik 3 sinus x pluss cosinus x pluss 2. Der har vi den. Og x begrenser seg til følgende intervall, fra og med 0 og opp til 2 pi. Da har vi ett omløp, da, eller i en periode. Ja, vi kan jo begynne med topp og bunnpunktene, da, og da er jo naturlig å derivere funksjonen. Og hvis vi deriverer f av x, så får vi 3 cosinus x, for den derivert av sinus x, den er jo cosinus x. Den derivert av cosinus x, det er minus sinus x. Og 2 er en konstant, så den får vi ikke gjort noe med. Og så skal vi se på hvilke verdier av x den deriverte er lik 0. Da finner vi ekstremalpunktene. Og da har vi altså at 3 cosinus x minus sinus x må være lik 0. Denne ligningen her som skal løses. Og da skal vi se om vi får med en x her også. Og gjør vi det, her kan vi dele med cosinus x, og da får vi fjerne cosinus x fra første leddet, og så får vi tangens x i andre leddet. Men gjør vi det, så får vi at x lik 1,25. Det er den ene løsningen, og x lik 3,39 er den andre løsningen. Her må vi også huske å sjekke at cosinus x lik 0 ikke er en løsning av ligningene. Så her har vi altså ekstremalpunktene. Vi vet jo enda ikke om dette her er toppunkt eller bunnpunkt. Det må vi da gjøre med å bruke en fortegnslinje, men gjør vi det, så finner vi ut, da setter vi bare inn litt verdier på begge sider av nullpunktet, men gjør vi det, så ser vi at 1,25, det er et toppunkt, og x lik 3,39 vil være et bunnpunkt. Hadde man plottet grafen i GeoGebra også, så ville man sett det ganske enkelt. Ja, neste vi skal gjøre nå, det er å se på den dobbeltderiverte av x. Og det gjør vi for å finne vendepunktene. Og da må vi altså derivere 3 cosinus x minus sinus x. Og gjør vi det, så får vi minus 3 sinus x, fordi den deriverte av cosinus x, det er minus sinus x. Og så får vi minus cosinus x her sånn. Og så skal vi igjen se når dette her er lik 0. Og løser vi ligningen minus 3 sinus x minus cosinus x lik 0, så får vi også to løsninger. X lik 2,82 som den ene løsningen. Og x lik 5,96 som den andre løsningen innenfor dette intervallet. Og det vi finner ut her, det er da vendepunktene til funksjonen. Altså det stedet hvor den går fra å synke mer og mer og mer til å synke mindre og mindre og mindre. Og igjen så må vi da så sjekke når dette her er null, og så litt avhengig av om det uttrykket her er positivt eller negativt, så vil vi ha om den er
gå fra å minke mindre og mindre og mindre til å øke mer og mer og mer. Så da vil den være typisk negativ her og positiv på høyre side her sånn. Her vil den være positiv, og her vil den da være negativ, altså fortegna på den dobbeltderiverte på hver side av der den dobbeltderiverte er 0. Ja, det er standard fremgangsmåte hvis man skal se på dette ved regning.